I forrige uke så hadde jeg en kronikk på trykk i Vårt Land om Fremskrittspartiets forslag til partiprogram. De har foreslått det de kaller en mer avslappet alkoholpolitikk. Jeg kalte det vel med en avvikling av alkoholpolitikk. De vil avvikle vinmonopolet, reklameforbudet, skjenketider, salgstider og 21-årsgrensa for spritsalg. Som svar på denne kronikken så kom en stortingsrepresentant til Fremskrittspartiet og skrev at like sikkert som sola kommer etter regnet, kritiserer aktivt FrPs alkoholpolitikk. Og det helt riktig. Så lenge de fortsetter å komme med sånne forslag, så kommer Aktis til å fortsette å si hvorfor dette et dårlig forslag. Det er nemlig akkurat det vi jobber med. Aktis er en ruspolitisk organisasjon. Vi jobber med alkohol, narkotika og spill. Med alle perspektivene innenfor det, men vi har veldig klar holdning på at forebygging skal være det første og viktigste virkemidlet. Vi har et sekretariat i Oslo. Vi har et kontor i Brussel. Vi har tre regionale enheter, men først og fremst så jobber vi for medlemmene våre. Vi har 30 medlemsorganisasjoner som er fra hele rusfeltet. Det er organisasjoner som jobber med forebygging, som jobber med behandling, som jobber med brukerperspektiv, pårørendeperspektiv og politikken. Og det er på oppdrag fra disse vi er ute og besøker storting, regjering, bygger allianser, er i media, for å få fram viktigheten av en klok og ansvarlig ruspolitikk. Jeg starter med å si det, for det er alltid greit å vite hvem det er som snakker. Jeg ble spurt hvis da hva er det egentlig Aktis gjør, og sånn sett så gjør vi ingenting. Vi driver ikke med aktivitet, vi har ikke noe behandlingsinstitusjon eller hjelpetelefon eller noen ting. Vi jobber med politikk, så i morgen så skal jeg på Stortinget først på høring om mer penger til rusomsorg i fengslene, så på høring om å avvikle taxfree, og så skal jeg på et møte om spillpolitikk. Så det er det vi driver med. Og når jeg sier dette, det er både fordi det kanskje er greit for det å kjenne Aktis, og fordi jeg har vært på taleteknikkurs og lært at det er viktig å ikke si det viktigste du skal si i begynnelsen, for det er det ingen som hører etter. Da må man først bli litt kjent med stemmen, og så har folk en del sånne spørsmål man sitter og lurer på. Hun som lærte meg, den fortalte at hun hadde vært på et foredrag med en mann med stort arr, og han startet alltid med å si «Bilelykke 1975». Da kunne folk slappe av, ikke tenke mer på det, og høre på hva han hadde å si. Så da jeg var gravid, så pleide jeg å si så termindato, jente, alt er fint. Og så kunne vi snakke om politikk. Så nå håper jeg liksom at nå kjenner jeg stemmen, vet hvor jeg kommer fra, så da kan vi begynne. Og det jeg er invitert til å snakke om er jo da alkoholpolitikk og koblingen mot næringshensyn versus helsehensyn. Når vi skal snakke om alkoholpolitikk i Norge, så må vi ha vår kontekst. For det opplever veldig ofte i debatten, at sånn som denne lille runden vi hadde da med FrP, så kommer kommentarfeltet på sånn, hvorfor kan ikke vi kjøpe vin i butikken, og hvorfor må vi ha andre regler enn andre land, og det går så fint i Frankrike. Så er det hele tiden, vi må lage vår politikk for vår kontekst, vår historie, vår kultur. Og her, som Ole Trygve Stigen sa, så har vi en spesiell alkoholkultur. Og vi har noen trender i vår rusbruk som kanskje skiller seg litt fra andre. Og det må legges til grunn når vi skal tenke hvordan vi skal gjøre det. Det ene som skjer er at vi drikker mer enn gjorde før. De siste 20 årene har vi økt forbruket ganske betraktelig. Den grafen lyver litt, for det går ned på toppen der. Egentlig går den rett bort, men vi har ikke statistikk som teller ordentlig med fergesalg på taxfree og grensehandel og den type ting. Så det har flatet litt der, men det ser at linja går ganske høyt oppover. Og når OECD teller opp, så er vi nummer 7 av land som har hatt størst økning av alkoholforbruk. Så det er jo ikke noe sånn skrytestatistikk å være på. Men det er vår kontekst akkurat nå. Og det er jo flere årsaker til at det blir sånn. Det ble vist her i sted at vi har fått veldig mange flere... Unnskyld. Beklager. Nei, at alkoholen har blitt mye billigere. Hvis man tenker hvor mange timer man måtte jobbe før for å ha råd til en flaske sprit versus nå. Og vi har også generelt bedre råd, så vi har bedre råd og billigere alkohol, og vi har mer fritid. Det påvirker. Og så påvirker jo tilgangen, altså utsalgssteder, skjenkebevillinger, tredobling på 3-10 år. Og det her er WHO veldig klare på, at tilgang er noe av det som tilgjengelighet er som mest påvirker drikkinga. Det ble første gang oppdaget, eller skrevet det som statistisk fenomen, av en fransk statistiker på 50-tallet, som begynte å observere at
de årene med gode vinproduksjoner, eller store vin, stort vinutbytte, så drakk folk mye mer, og var flere som fikk problemer. Og det ble utgangspunktet for det vi da kaller totalkonsumteorien, at det en sammenheng mellom hvor mye som drikkes, og hvor mange som får problemer med drikkinga. Og det også veldig viktig for å tydeliggjøre den tilgjengeligheten, hva tilgjengelighet betyr. At det at vi har tilgang, så forbruker vi også mer. Det gjelder mange typer varer, men det også veldig tydelig på alkohol. Og det ser vi altså på den norske utviklingen, at altså, kommuner sier nesten ikke nei til skjenkebevilgning lenger. Jeg tror vi har sånn under 30 kommuner som sa nei i fjor til forslag om bevilgning. Det sier bredt utover ja. Og som du også har sagt her, den der slagordet lett å få, lett å miste er bare tull. Lett å få, lett å beholde. Det det som gjelder. Det ser vi. Og det har vi mange eksempler på, at enten brudd ikke rapporteres, at brudd ikke reageres på, eller at det gis reaksjoner som er tilpasset sånn at det ikke blir noen reaksjon. Type at sommerkaféen får lov til å ta bevilgningstapet sitt når høsten kommer, studentpubben får ta reaksjonen i påskeferien, alle studentene neste hjem. En straff som ikke teller, det vet alle som har barn, at en reaksjon som ikke er ubehagelig teller ikke. Og det for mye av det, fordi man skal ta hensyn til en trivelig fyr som driver puben og næringsinteresser. Så vi har høy tilgjengelighet. I tillegg så har vi en praksis på å selge alkohol til de som ikke skal ha alkohol. Alle er enige om at fulle folk ikke skal få kjøpe. Likevel så vet vi at når Sirius sine testskuespillere er ute, så får de kjøpt i 80-90% av tilfellene. Da kommer de inn i en bar og agerer tydelig beruset. Det er ikke sånn småbris, noe tvil. Tydelig beruset, og de får kjøpt i 80-90% av tilfellene. Særlig kvinnene. For det egen opprapport på at det de som driver utestedet vil gjerne ha noen damer i barn, for da kjøper menn mer. Så det fulle kvinner har enda bedre odds for å få kjøpt enn menn. Selv om alle er kjent med loven, vet at det skal ikke være, så er det veldig lett for fulle folk å handle i norske utesteder. Og så selger vi til de som virkelig ikke skal få kjøpe, nemlig mindreårige. Det her oppslaget er fra i fjor. Det er fra Juventus skjenkekontroll. Det er skjenkekontrollen, der de hvert år ute og tester mange butikker, dagligvarerbutikker, for om de selger til mindreårige. Det er jo ikke forskning, men de gir et bilde av en tilstand. Og da har de etter seg testforsøk som de teller opp. Og nå bare kikker jeg på tallene. I Finnmark så fikk testerne deres kjøpt i 48% av tilfellene, i Troms 27% og i Nordland 28% av tilfellene. I landsgjennomsnitt er det ca. 1 av 3 tilfellene hvor testkjøperne får kjøpt alkohol. Så er de litt sånn uenige med seg selv om de skal kalle det vellykket eller mislykket forsøk. Men for å vise hvem det er som er ute og tester. Det er ikke 17-åringer med sminke og dingle bilnøkkel som er ute og tester. Det er ikke lov. Det er sånne. Det er Benjamin, 13 år. Testerne deres går inn midt på dagen, midt i uka, og skal kjøpe en alkoholenhet og en ting til. Så Benjamin kan komme på onsdag klokka 3 og be om å få en rusbrus og en sjokolade. Og i 30% av tilfellene så får Benjamin lov å kjøpe det. Om du ser det bildet der og ser noen de andre folk også, som de har ute, sånn der søte små med regulering og store øyne, de får kjøpt. Og de får ikke lov til å bruke triks. Ikke noe sånn, å, bilnøkkelen min er ute, eller kjøpe bleiepakke eller sånn. Det er ingen triks er lov. Vanlige klær, midt på dagen, midt i uka, to ting. Og likevel så går det. Så har de hatt noen testkjøp. Fredag efter, 16-åringer med sminke. 100%. 100% salg. Så her er det en kjempejobb å gjøre med den kontrollen lokalt på salg til mindreårige. Og så nå gjør jo bransjen også, de prøver, de ser på sine egne tall. De har jo testkjøp ikke på mindreårige, men på legitimasjonskontroll. Og bransjens egen tall er at halvparten av de under 25 som skal spørres om legg, ikke blir spurt. Så de jobber jo mye med det her selv også, og jeg kan bare tipse om ølsalgskolen.no. Last ned på mobilen, det er et og slett sånn spill man kan lære seg, og det er en stor slager blant 8-åringen min. Så det er sikkert flere som synes at den er gøy, men det er veldig fin til å teste hva som er reglene og triksene. Så det jeg har lært er vanlige triks for å prøve å bløffe på seg aldri. Det er for eksempel mokkabønne og fyrstekake.
Hvis du legger det sammen med ølet, så tror folk at du er eldre. Så... Greit å ha med seg. Men da har vi altså dette drikkemønstret vårt. Selv om konsumet ikke topper på lista, så har vi det vi kaller binge drinking. Når vi drikker, så gjør vi det skikkelig. Da skal det være fest. Da snakker vi sånn 4-5 enheter per gang. Det er liksom definisjonen av binge drinking. Og det ugreie med den måten å drikke på, er at det er en mye mer risikabel måte å drikke på. Fordi at du får mye større andel av skade, av vold, av voldtekt, av den type ting som vi forbinder med fyll. Og det er også vårt mønster. Vi kan snakke mye om smakskultur, og det er mer vinkurs enn før, og det var en lang, hyggelig reportasje med Hilde Hummelvold på radio i går, om det fine med å brygge øl hjemme og lage gøye etiketter til ølet sitt. Det er sikkert en del som gjør det, men det er ikke den vanlige norske måten å kunne skaffe seg øl eller drikke øl på. Det er å drikke mye, og ikke være så veldig opptatt av smakskulturen nødvendigvis underveis. Så vi har det vi nå ser er kanskje at vi kombinerer litt med det man kaller kontinentale drikkevaner, som er en hyggelig navn på at du drikker i uka også. Men det som rettferdiggjør da, det er vinglasset til Dagsrevyen, eller mens du kokulerer litt på kjøkkenet. Men vi kombinerer disse to her, altså helgefylla med disse kontinentale. Og den kombinasjonen blir ikke så veldig god, det er den som gjør at pila går opp på drikkingen vår. Så vi har en liksom spesiell kultur. Jeg har fått lov av Frode Øverli å bruke denne. Den vil ikke bli her nå. Det blir litt kjedelig hvis gjesten av foredraget skal være med det bildet. Skal vi se. Der! Julebordoppsummering. Vi har jo også en kultur hvor det er akseptabelt, eller anses som ganske akseptabelt, å være på fest. Etter hvert kaller sjefen en kamelskjendis, tafser på kona og danser macarena på bordet. Det er liksom innenfor. Nå skal serien Skam ble først ikke solgt til andre land, fordi at den var så drøy med all den fylla. Nå har danskene kjøpt den, men de hadde da artikkel i avisen for å forklare hva dette russetid-greiene var. For det er jo veldig vanskelig å forstå at ungdommene våre siste skoleår skal ha en oppbygging av fest gjennom hele året, ha drikking, med sånn festivaldrikking siste ukene før eksamen. Og så har de en liten sommerferie, og så fortsetter de fadderuka. Så vi har jo ganske tung drikking som sjokkerer andre, som har kommet fra andre kulturer. Og det må jo da også prege vår alkoholpolitikk, hvordan vi legger opp den. Så ser vi en endring nå, med at det er stadig nye arenaer som passer for drikking. For alle er enige om at det ikke alltid passer. Men det er sånn, de aller fleste har en forståelse at det er litt sånn tid og sted for alt, og tid og sted for alkoholbruk. Men når det passer, definisjonen av det er veldig utvidet fra om det var for en år siden. Det er jo alt fra venninnetreffene. Altså, min mamma pleide å invitere sine venner på nybakte rundstykker og te. Jeg tror ingen av mine venner noen gang har invitert meg på det. Vi møtes ute, og det er gjerne tapas, og vi deler en flaske vin, og det er oppsettet. Selv om det er en hverdag. Ellers er det da eksempel hos frisøren. Sånn er det hos min frisør nå. Der får jeg tilbud om en kopp te. Der får jeg faktisk tilbud om en kopp te. Og Faris eller kava. For å klippe håret. Klokken 12. Og jeg ser at mine medkunder synes at det er et godt tilbud. På kino, på Saga Kino, som er den største kinoen i Oslo, så går det forbi en kaffebar hvor de også har vinservering. Før du kommer inn til å gå ut til kiosken og salene. Og det er det stadig flere kinoer som har, så for å være et av de få alkoholfrie kulturtilbudene. For det vet vi at det er en stor utfordring i kultursektoren, at veldig mye er avhengig av alkoholsalg for å få konsertene og festivalen til å gå opp. Kino har vært en av de uten, nå begynner det også å bli en av tilbudene med. Eller bibliotekene. Det skulle man i hvert fall tenkt at det kunne holdt seg på et klassisk konsept. Biblioteket Bergen var vel første biblioteket som har fått skjenkebevilgning. For de skal ha litteraturkveld. Og det er klart at litteraturkveld blir jo bedre med et glass rødvin. Det er liksom stilen. Så det er liksom nye arenaer hele tiden hvor det nå passer med alkohol. Hvor vi før ville mente at det ikke passer med alkohol. Eller hvis du skal gå og kjøpe sofa. Flere interiørbutikker synes også at det kunne servere et lite glass da, når folk skal gå og myldre blant møblene.
hadde vært fint. Og det jo da vi trenger liksom, de litt bevisste kommunestyremedlemmerne som kan si at nei, ikke så gode. Men vi sier nei til den. Det er nok drikking, det er nok anledninger til drikking. Vi trenger ikke drikke når vi handler med sofa. Så det hvis det en sånn utvidelse av arenaer for når det passer, som utfordrende. En av de arenaene som det litt sånn, det der slaget står nå på et vis, idretten. Det ble en del debatt i fjor etter Holmenkollen skifestival. For der hadde de lagt afterski-arrangementet midt oppe i området hvor folk var for å se på idrett og hadde med seg unga sine. Og afterski begynte ikke afterski, men midt under arrangementet. Og det som skulle være en hyggelig familiesamling, en idrettsfest, ble en fyllefest. Fulle folk, slossing, ubehag, midt oppi familier som var der for å se på hopprenn og skiskyting. Veldig, veldig ugreit. Ikke som vi har det, for det vi har i Norge som så flott, jo at det å gå på idrettsengasjement noe vi gjør med ungene våre. Jeg har tidligere jobbet med idrettspolitikk og vært litt ute i den sammenhengen, og det ganske unikt. Det var på OL i London, så hadde de jo egen sånn OL-vin som man kunne kjøpe på tribunnen. Og det var ikke et barn å se. Så det at vi har det som en familieting veldig flott. Men det kan vi ødelegge hvis det blir denne versjonen av idrettsarrangement. At det blir fyllefester i stedet for idrettsfester. I Sverige har de hatt så mye drikking i forbindelse med fotball at det har folk sluttet å ta med seg unga. De har klart å ødelegge det. Og dette ikke et eget Kollen-fenomen. Før Kvitfjell-arrangementet i vinter så var det også sånn oppfordring av visa for arrangør om folk kanskje kunne besinne seg litt, at det ikke ble så mye fyll og bråk når løpet. Så det som har vært en flott familiehendelse har blitt en festhendelse. Og det har vi sett også tidligere på det publikumsside, men etter varetsløpet måtte jo avvikles for det ble så mye fyll i løpet. De løpende, det ikke for mye. Så det å holde den skansen, at idrett og alkohol ikke hører sammen, at det skal være en kulturarena som ålreit for alle å være med på, hvor det ikke drikkepress, hvor det ikke må forholde til fulle folk. Men den krevende nå. Vi ser stadig at idretten opptatt av inntekter. Så det flere klubber som ønsker seg skjenkested i anleggene sine, eller servering på arrangementene sine. Og det var vel Fridays-presidenten og Hammar-presidenten som var i avisa i går og foregår, så sa at de koset seg veldig med glass på VIP-rommet, og unna gjerne andre også det. Det en stor utfordring. Nå har vi idrettspresidenten Tom Tvedt har vært veldig klar på at de ikke hører sammen, så jeg håper han snakker med sine. Men det at vi får de lokale kampene der hele veien på at dette skal være nok en kulturarena med alkoholservering hvor ungen ikke passer, eller om vi klarer å holde det som et sted som hyggelig for alle å være med, det viktig. For her handler det om det som problemstillingen. Hvem skal vi ta hensyn til? Skal vi ta hensyn til næringsinteresser, inntjening, eller skal vi ta hensyn til helsa til folk, trivselen til folk, tryggheten til folk? Så gitt det mønster vi ser nå, som økt tilgang, økt bruk og også økte problemer. Det må jo få konsekvenser for alkoholpolitikken vår. Men jeg vil si litt om konsekvensene først. Den økte drikkingen vår, den kan jo telles på mange måter. Men en av dem jo sykehusinnleggelser. Og vi ser en klar økning at økt alkoholinntak har gitt økte sykehusinnleggelser for alkoholrelatert sykdom. Vi har færre dødsfall, og det jo et tegn på at vi har bedre helsevesen. Vi klarer å løse mer enn før, men vi har altså sykehusinnleggelsene som går opp. Og så har vi mye forskning nå. Dagbladet elsker å slå opp de der et glass vin bra for deg. Men nå har vi veldig mye forskning som sier at det feil. Selv ikke, altså det har vært sånn påstående i hvert fall, for hjertet så det bra. Men det vi vet nå at alkohol påvirker 60 ulike sykdommer negativt. Så hvis det sånn at det eventuelt skulle ha en positiv effekt, det var blant annet snakk om en veldig bestemt hjertefeil, så som en professor sa at de hørte på, så, da skal du ha garanti for at du bare kommer til å rammes av det hjerteproblemet i løpet av livet, og ingen av de 60 andre.
Hvis du har den garantien, så ok, da kan du kjøre på med det halve glasset. Men veldig få av oss har den garantien. Og det glasset som eventuelt skulle være bra for akkurat den spesifikke hjertefeilen, veldig mange tar jo altså overdoser her, investerer i helsa med litt mer. Det har vi nå veldig klar forskning på at det er ikke klokt. Det kom senest i Folkehelseinstituttet forrige uke, hvor jeg gjorde en sånn tvillingsstudie, som viser at det å drikke er dårlig for helsa, rett og slett. Vi begynner å få mer på konkrete sykdommer, for eksempel kreft, der vi nå tidligere har visst at stordrikking øker risiko for brystkreft, så vet vi nå at også moderat inntak øker risiko for brystkreft og øker risiko for tilbakefall etter behandling. Så den kunnskapen der må jo også tas inn og legges til grunn i politikken vår. Men så handler jo dette om mye mer enn folks lever og indre organer. Det handler jo også om hvordan alkoholbruk påvirker andre. Dette er en undersøkelse fra Sirius i 2012. Det er kanskje litt smått. Men den viser at, her er sånn summen alle plager, hver fjerde av oss er i løpet av året blitt plaget av andres drikking på et eller annet vis. Altså 1,5 millioner nordmenn. Og det handler om støy, og det tenker jeg, det skal vi tåle. Jeg bor i blokk. Om sommeren så er de fjerde etasje på andre siden bakgården, de har mye fester. Men ok, jeg har valgt å bo i blokk, det skal jeg tåle. Men her snakker vi også om vold, om å være redd, om å få tingene sine ødelagt, og det skal vi ikke tåle. Men det er en konsekvens av alkoholbruk. Av andres alkoholbruk. Så skaper det utrygghet. Dette er tall fra Helsedirektoratet, om at 36%, altså mer enn hver tredje, føler at det er utrygt å være ute på kveldstid i hjemkommunen. Men hvis man tar det innover seg, det betyr hvilke begrensninger det gir på folks valg og liv. At man synes det er utrygt å være ute på kveldstid i helgen. Og at du da lar være å bruke kommunen og sentrum på den måten du ellers ville ha gjort. Hvis det ikke var fordi det var mye fyll og vold. Eller utrygghet. Og i det svaret fra Fremskrittspartiet som jeg snakket om i sted, så sier også stortingsrepresentanten at og aktivt snakke på ut- og innpust om vold. Ja, vi gjør det. For her har vi så sterke tall på sammenhengen mellom skjenkepolitikken og voldsbruk. Når vi ser på utelivsvolden, så er 8 av 10 voldstilfeller alkoholrelatert. Og i hovedsak så skjer de natt til lørdag og natt til søndag. Det er unge menn, og det er ganske tilfeldig hvem som er offer og hvem som er utøver, stort sett. Og her vet vi at det er en veldig sterk sammenheng mellom skjenkepolitikken og voldshendelsene. Og dette her preger jo veldig utelivet. Vi gjorde nylig også en undersøkelse blant 800 ambulanseansatte, sammen med Fagforbundet Aktis, og spurte hvordan alkohol påvirket deres arbeidssituasjon. Og de som jobber i byer i helga, sier at alkohol er halvparten omtrent av utkallingene deres. Det er en stor del av arbeidsbyrden deres. De opplever at det går ut over beredskapen. Det å slepe inn ungene som har drikket for mye, gjør at de må ha svekket beredskap for andre hendelser som kan skje. Og de opplever også at det i veldig stor grad øker utryggheten deres. Det er mye mer vold og trusler fra de som er ruset, særlig på alkohol, men også andre ting, enn det er fra de andre pasientene de skal håndtere. Så det her har også konsekvenser for de andre som er ute i byen om natta, de som er ute for å gjøre en jobb. Så vet vi jo at det her er også vold, men det er også voldtekter. 40% av voldtekter i Norge er festrelatert. Også i konteksten uteliv, nachspiel, den type ting. Fyll er også særlig skadelig for ungdom. Jo yngre de er, jo større er risikoen for at de havner i dårlige situasjoner når de drikker. Det vet jo alle som har vært sånn 14, 15, 16, at dømmekraften er ikke alltid like god utgangspunktet. Den blir ikke bedre med promille. Og der har vi veldig tydelig forskning på at de lettere havner i dårlige situasjoner med hærverk, med vold, blir utsatt for vold, utsatt andre for vold, seksuelle overgrep, den type ting. Så det å hindre ungdomsfyll, det er en viktig sak.
Så det andre konsekvenser av alkoholen jo ruskjøring. Vi har et skremmende antall kjøreturer i rus på norske veier hver dag. Mange, mange tusen. Og vi ser på dødsulykkene at hver fjerde dødsulykke har rus som medvirkende årsak. Så det den gruppa som vanskelig å telle. Og det barn. Det finnes noen anslag at 70 000 barn lever med voksne som drikker for mye. Men det jo, her det åpenbart store mørketall. Og så det selvfølgelig stor forskjell på hvordan barn tar det, hva som er alvorlig situasjonen hjemme, og så kan det være barn som har foreldre som til vanlig gode foreldre, men som ikke gode foreldre når det ferie og jul. Så det et veldig stort spekter på hva som greit og ugreit av alkoholbruk nær barn, og hva slags problemer de kan få. Det skal de snakke mer om barn her senere i dag. Men det også en av konsekvensene. Det klart at når vi får økt forbruk, så får vi en økt andel som har problembruk, så det en del andre, tredjepart, som rammes av det. Det ektefeller, det også barn, og andre som rundt. Men barna jo gjerne de mest sårbare. De snakker ikke, de lojale, de familiens representant og fasade og ambassadør utad, og må bære et ansvar de ikke skal ha. Så det at vi får økte alkoholproblemer i sum, det også at vi får flere barn som lever med en situasjon de ikke skal leve med. Så påvirker alkoholbruken enkeltsfærer. Vi har aktivt jobbet en del med alkohol og arbeidsliv. Nå kom det nye tall fra Folkehelseinstituttet for ikke så lenge siden, som viste at det vi har jobbet med sykefravær et mindre problem enn man har trodd. Og det jo veldig positivt. Selv om vi vet at økende alkoholkonsum, så øker sykefraværet sånn på nasjonalt plan. Men sånn, det store bildet at det mindre bakfyllfravær enn vi tidligere har trodd. Så det veldig bra. Men det vi fortsatt har en problematisk alkoholkultur i jobbsammenheng. Ikke på jobben i arbeidstiden. Der det ganske bred konsensus om at vi drikker ikke på jobb. Det var jo sånn stor sak i Danmark for en år siden, de tok lunsjpilsen. Det var veldig opprørende. I Norge det ganske lenge siden det var liksom aksept for at håndverkerne tok en murer. Det det svære mørkeølet, mens de jobbet. Så det ikke den type alkoholbruk vi har i norsk arbeidsliv, men vi har veldig mange gråsoner. Vi har veldig mange anledninger som kanskje før var mer bløtkake og kaffe, og som nå champagne. Og mye mer representasjon, og den sosiale kontekster som Og der kan det bli ugreit. Det tre grunner til at man bør tenke på hvordan arbeidsplassen håndterer alkoholspørsmålene. Og det ene at det kan skape drikkepress. Og det vet vi jo med norsk alkoholkultur. Det jo aldri noen som spør, hvorfor drikker du i dag? Jeg sikker på ingen har fått spørsmålet noen gang. Hvorfor drikker du? Men det ganske vanlig spørsmål. Drikker du ikke? Skal du ikke ha? Kjører du? Og du må ha en forklaring. Du kan ikke bare sitte i Pepsi Maxen din uten å rettferdiggjøre den. Det litt orden må det være. Det en veldig innbitt kultur på at hvis du med, så skal du være ordentlig med, og da skal du drikke alkohol. Ellers så prioriterer du ikke det sosiale her. Så hvis du velger at du skal tidlig hjem og kjøre bil, sånn, så du ikke ordentlig med. Og du må ha en skikkelig grunn for å ikke ta den halvliteren eller det glasset, eller være med å dele vinflaska. Da det nesten bare graviditet til nødkjøring, men bilen kan du også la stå og hente i morgen. Før så kunne vi bruke antibiotika, den teller vel ikke lenger, tror jeg. Noen andre forslag. det veldig spesielt hvordan vi forlanger at alle skal drikke alkohol. Og det sier også folk fra andre land at dette underlig. Jeg har en blogg, minagerhardsen.blogg.no. Ja, en av de bloggene jeg hatt mest suksess med var den som het «La folk drikke i fred». Så etter det handler om slutt å mase med hva folk velger. For hvis vi bare kan starte der, så vil det hjelpe veldig at folk som har lyst til å drikke alkohol gjør det, de som ikke har lyst til å drikke alkohol gjør det, og så kan vi la være masse med det. La folk velge det de vil. Men det klarer vi altså ikke. Vi vil masse med det. Og det skaper press for folk som ikke egentlig har lyst til å drikke, føler at de må drikke. En bekjent av meg hadde fått jobb
som samfunnskontakt, og trodde jo at det hun skulle levere på var gode rapporter og analyser, gode møter, og skjønte jo etter hvert at det hun skulle måles på var barregninger. Og det å liksom ha levert på skikkelig svær regning, med mange kontakter i baren etter at møtet var slutt, det var suksesskriteriet hennes. Og hun prøvde å forklare at det er ikke helt min form. Jeg er veldig glad i å trene, så det passer ikke så bra for meg med særne kvelder mye drikking. Så ble hun møtt med, drikker du ikke? Det skulle vi spørt om på intervjuet. Så det er det som jobbkriteriet. Det ligger altså der. Så det drikkepress. Det ekskluderende. Vi har en del mennesker som av ulike grunner ikke drikker alkohol. Det kan være at man har et problematisk forhold til det fra egen erfaring eller med andre som man har hatt nær seg. Eller det kan være politiske eller kulturelle grunner til at man velger avhold. Og når det blir så mye kjas om den drikkinga, så er det lett å la være å bli med på det sosiale opplegget til jobben. Så jeg snakket med en, de vet at de har en alkoholiker i staben sin som aldri er med på julebord, for da er det først vinsmakingkurs, og så er det middag, og så er det nachspiel. Det opplegget, og det er en veldig fuktig affære. I år så laget de, eller ja, forrige gang det var julebord, så kjørte de curling opplegg i stedet før middag. Og første gang var han med. For endelig var det noe sosialt og hyggelig som han kunne delta på, uten at det var problematiske med at det var rant alkohol på alle kanter hele kvelden. Så det å klare å tenke på at det kan være noen her som ikke synes dette er helt greit, og som ikke har så innmari lyst til å snakke om det og orientere alle om det, det er jo greit å ha en sånn bevisstgjøring. For det ekskluderer. Og det, vi hadde også noen fra LIM, altså den organisasjonen som jobber med integrering, som fortalte om en av deres kontakter som hadde vært på en jobb, og sa at mitt sosiale liv med de andre var hei å ha det. For det de ellers snakket om var fredagspilsen, det sosiale livet de hadde sammen etter jobb, hvor det var ute på pub. Og hun var ikke en del av det, og da ble hun heller ikke en del av det sosiale i på arbeidsdagen fra 1984. Fordi at det handlet så mye om det sosiale alkoholrelatert etterpå som hun ikke var en del av. Så den ekskluderende faktoren med vår alkoholkultur og også i arbeidslivet er en stor utfordring. Og så er det det med uønskede hendelser. Det er oppslag fra undersøkelser vi har gjort. Hvor en av tre mener at det drikkes for mye. Så hver tredje mener faktisk at det drikkes for mye i jobbrelaterte situasjoner. Og 40% har opplevd sjefen full. Det er også ganske spesielt, for som sjef så er du sjef hele tiden. Hvis det er jobben som har et arrangement, selv om du er ute på kontoret, selv om du er på kveldstid, så sitter sjefen fortsatt med ansvaret for at folk skal behandles ordentlig, for at det skal være trygt, for at det skal være ordentlig fallet. Men det er altså 40% som opplevde at sjefen valgte å abdisere fra det ansvaret og ble full i stedet. Nær 1 av 5 har kvinner opplevd uønsket seksuell oppmerksomhet i forbindelse med alkoholbruk. Da snakker vi igjen i jobbsammenheng. Ikke på byen, ikke taxikøen, sosial jobbsammenheng. Og det siste tallet fra undersøkelsen jeg har lyst til å fortelle om er 7% som opplevd så alvorlige ting som trusler, vold og trakassering. Igjen, ikke på pubkøen, ikke i taxikøen, men samme kollegaer. Så det skal være blant de tryggeste folka du har, det er de du er sammen med hver dag, som altså 7%, nesten 1 av 10, vold, trakassering, trusler. Det er alvorlig. Vi har også målt dette drikkepresset. Over halvparten av de som svarte på en sånn stor befolkningsundersøkelse mener at det er et drikkepress i Norge. 57% for mye drikkepress. Så det er noe med hvordan de mange valgene vi tar, enten som arbeidsgiver, eller som venn, eller som politiker, er med på å lage en kontekst der det i sum blir veldig mange drikkesituasjoner, og det som oppleves som drikkepress, opp mot en kontekst hvor vi allerede vet at vi har et økende forbruk, og vi har økende problemer. Og da kommer vi til politikken. Her har Stortinget nå 3 eller 4 ganger siste året vedtatt at vi skal redusere det skadelige alkoholforbruket med 10%. Det er et mål vi har lånt fra Verdens helseorganisasjon, og det er et mål som Actis har vært veldig entusiastisk for at vi har vedtatt gang på gang.
Og nå venter vi veldig spent på hvordan vi skal gjøre det. For det har vi ikke sett noe til. Det har vært forslag fra KrF og Senterpartiet om å lage en plan. Det ofte et godt forslag. Hvis du skal gjøre noe, så det veldig lurt å ha en plan. Men det synes ikke Stortinget var noe vits i. Så det har vi ikke. Vi har ikke en strategi for det målet. Vi har bare målet. Og i stedet for å prøve å nå det målet, så har vi en annen strategi. Som at regjeringen har sagt at hovedlinjene i norsk alkoholpolitikk skal ligge fast. Og der er det nok ganske ulik forståelse av hva hovedlinjene å ligge fast betyr. For det som vi ser det, så ligger det slett ikke fast. Det i absolutt bevegelse. Små skritt av gangen på hver sak, men i sum klar bevegelse mot en mer liberal alkoholpolitikk, som lett og slett legger mer til rette på drikking. For å ta noen av sakene. Økning av taxfree-kvoten. Juni 2014. Vinmonopolet opplevde jo uka etter hvordan salget falt hos dem, og kunne registrere særlig de utsalgene som var nær flyplass og grenseområder. Så umiddelbar effekt på å flytte salget fra der vi vil ha det, Vinmonopolet, hvor det kontroll på alderskontrollen, og hvor det ikke driver pushesalg, over til taxfree, hvor de nå hadde laget sånne fine nett som skal få med deg alle seks flaskene. For det til oss litt klønt å få med seg seks flasker, men de har laget sånne sivnett, så du kan få med alle. Så de har altså først tatt og flyttet salg fra der vi vil at folk skal kjøpe til der vi ikke vet at de skal kjøpe, og hvor de kjøper mer, og forskningen viser at med taxfree så drikker folk med en del skyldgjort. Så sånn punkt 1, sabotasje av 10% strategien. Punkt 2, myke opp reklameforbudet. Der er det sånn... Vi har hatt en veldig grei regel for reklameforbud. Alkoholreklame er forbudt. Veldig lett å tolke. Veldig lett å forstå, veldig lett å forholde seg til. Nå har vi fått denne oppmykningen, som jo ikke på noe vis er initiert av folkehelsehensyn. Lanseringen av det var vel hos Bryggeriforeningen, som var kjempefornøyd. De er hyggelige folk, de har sagt Petter Nome, knallkar, jeg har mye kontakt med han. Men hovedmålet deres er ikke å nå 10% målet redusert alkoholbruk. Og jeg tror heller ikke hovedmålet med oppmykningen av reklameforbudet er det. Det for å hjelpe blant annet de mindre bryggeriene til å kunne markedsføre sine produkter. Og her er det jo veldig grei forskning. Vi vet at bilder virker på folk, så det gjør at flere får lyst til å kjøpe. Vi vet at reklame virker. Det jo derfor veldig mange bruker veldig, veldig mye penger på å reklamere. Fordi det påvirker hvordan vi som forbrukere velger. Det særlig skumle med alkoholreklame er at det virker særlig på unge. Så i land som har alkoholreklame, sånn som England, så ser det veldig klare utslag på både at det senker debutalder på drikking, og det har de allerede ung startalder, og det gjør at de unge drikker mer. Så det å unngå alkoholreklame er viktig. Så selv om det ikke er dramatisk det som skjer i endringen nå, så er det små skritt i feil retning når målet skal være å redusere og ikke øke. Så er det dette gårdsutsalget. At vi da lager en løsning hvor vi lager lite hull i regelen om at alt alkoholsalg av sterk alkohol skal skje på Vinmonopolet. Dette kommer ikke til å bli omfattende. Det jeg tror markedet for mjød i Norge er nedbegrenset, men fruktbasert drikke er det vi har her. Men igjen, en liten ting som med på å undergrave den alkoholpolitikken vi har. Så har vi utvidet åpningstid på Vinmonopolet. Da kom det i utgangspunktet et forslag om at alle aftene skulle være oppe. Så julaften, nyttårsaften, påskaften, pinseaften og valgdagen. Der jobbet Aktis tungt sammen med mange andre organisasjoner. Der mobiliserte vi ikke bare som våre vanlige, men fikk med oss Speideren og Framfylkingen og Bygdekvinnelag og mange andre på å si at julaften er spesiell. Det at polet er stengt på julaften kan være forskjellen for noen unger på om mamma klarer å holde ambisjonen om tørr kveld eller ikke. Den dagen er særlig viktig å berge. Og det klarte vi å nå igjennom med på Stortinget, så da saken kom til Stortinget, så sa blant annet Venstre at nå hører vi på det sterke engasjementet fra organisasjonene og snur i saken. Så julaften blir likevel ikke åpen, men de andre blir åpne. Og så kan man jo si at det vel veldig få som har et sterkt religiøst forhold til pinseaften. Pinse er langhelg for de fleste.
Så det ikke sikkert at det rimelig at det stengt, men den igjen, små trinn som gjør det mer tilgjengelig, som gjør at en dag som ikke har vært salgsdag på polet, blir en salgsdag på polet. Også som valgdagen det lett å argumentere for når vi nå har forhåndsvalg i ukesvis, så det jo kanskje en litt foreldre konstruksjon at akkurat den dagen skal være stengt. Og så kan man jo spørre seg om det også gjør noe med utfallet på valget, om folk edre eller ikke. Det må man være fornøyd med, hvordan det ble. Så skjer det jo en del på skjenkepolitikken. Det prikkeordningen. Akkurat heia skikkelig på prikkeordningen, fordi at vi så at det var så mange kommuner som ikke gjorde jobben. Så vi var veldig for sånn nasjonal standard, løfte nivået, få dette her på stell. Og så første runde var det slett ikke så verst, og så var det en høringsprosess, og så kommer NHO og de andre og får for mye å si. Så vi ender en prikkeordning som for mange kommuner betyr at det blir slappere enn det har vært. For eksempel i Trondheim så har skjenking av mindreårige betydd at skjenkebevilgningen forsvinner. Sånn. Nå kan man skjenke mindreårige noen ganger før det skjer noe. Det er en svekkelse av, for mange, så er det en svekkelse av det regimen som har vært, og det er jo selvfølgelig vi kritiske til. Og så har du fått det vi kaller evigvarende skjenkebevilgninger, at det ikke lenger skal være sånn at kommunestyret hvert fjerde år skal gå gjennom etterslett porteføljen sin, gjøre den helhetlige vurderingen av skjenketilstanden i kommunen, gå gjennom det enkelte og vurdere bevilgningene. Nå kan man i teorien si at det blir evig, vi går ikke inn i behandlingen av den der. Og det er uklokt, for ting må ses i sammenheng, og det er en demokratisk oppgave å vurdere dette, fordi dette nettopp handler om trivsel og trygghet for innbyggere. Og vi vet at det er mange useriøse aktører i bransjen, og vi vet at med den veksten som har vært, så er det flere enn før, og det er økt konkurranse som gjør at flere flytter litt på grensene. Og da blir det enda viktigere at du har den demokratiske kontrollen med skjenkepolitikken, som den gjennomgangen av bevilgningen betyr, men som nå også blir mer frivillig. Og så har vi jobbet med en sak om merking. Det er jo underlig at den eneste varen vi ikke kan vite hva inneholder, er alkohol. Alt annet vi spiser og drikker, så står det en sånn kjekk liten lapp på med hva det inneholder. Men av uklare grunner så er ikke alkohol på det. Og det har vi jobbet mye med, for det burde være forbrukerrettighet å vite hva som er i flaska. Det handler jo om for diabetikere, om sukkermengde. Noen viner er bedre og dårligere enn andre på det. Det handler om allergikere. Det er jo mye rart som kan puttes i vin. Jeg tror EU har tillatt 60 ulike ting. Og det er litt sånn greier, eggevitt og fiskeslim og fargestoffer og ymse greier vi kan få opp i her. Som kan være interessant å vite om. Fargestoffer og... Men det klarer vi altså ikke å få til. Og nå hadde vi ganske nære å få stortingsflertall på at ja, forbrukere bør ha rett til å vite hva som er i flaska. Men så bestemte de oss for å sitte helt stille og vente på EU i stedet. Og EU har nå lovt at de skal mene om det for to år siden, det har ikke kommet enda. Så vi tar det rolig i saken, det må vi si. Men det er altså noen av de nasjonale sakene hvor vi føler at det går i feil retning eller står litt for stille, det vi kunne ha gjort noe. Og tilbake, en gang til om det. Dette her handler jo heller ikke på noe tidspunkt om folkehelse. Dette er næringshensyn hele veien. Det er hensyn til salg, det er hensyn til bedrift, det er ikke hensyn til hverken lever eller trivsel. Så er det lokale, og der er det det samme. Hvem er det vi tar hensyn til? Hvem er det som er viktig å ta vare på? Er det eieren av kroa, eller er det de som skal bo i denne kommunen og ha et ordentlig og trygt uteliv. Og hva slags kunnskap har vi for den politikken vi legger? Det er jeg veldig inspirert av Skottland. De har begynt med det kallet risikosonekart. Som etterslett, jeg tror det heter riskzone.org. Jeg husker ikke, det finner de, risikosonekart i Skottland. Men der plotter de inn, ikke bare utesteder i området, salgsteder i området, helsedata på alkoholrelatert eller annen rusrelatert sykdom, innleggelser, voldsepisoder og også sosioøkonomisk data. Og da får du etterslett vurdering av risikosoner og si at ok, her lyser det rødt. Her skal vi ikke ha flere skjenkesteder. Her bør vi jobbe på mer forebyggende, gjøre noe med miljøet.
Og få denne helhetsvurderingen, at det ikke blir så at man sitter med det ene søknaden og sier ja, nei, men legger den søknaden inn i kartet, se på resten og få et godt kunnskapsgrunnlag til å vurdere ja og nei, og hvorfor ikke her. Det burde vi ha mer av. Og så trenger vi mye bedre kontroll. Ole Tigre Stigen sa litt om det i sted, at det er ikke samsvar mellom antall prikker som meldes inn og hva vi ser på andre typer kontroller. Og der er det noen kommuner som gjør en veldig god jobb, som har erfarne, flinke folk, som har fått budsjetter som gjør at de kan kontrollere ordentlig, til kommuner som har type vaktselskap som går innom klokka fem på eftermiddagen og sjekker at det er alkoholfritt alternativ og at det ikke er reklame for alkohol på håndkelig barn. Det er en sjekk som betyr veldig lite. Kontrollene må foregå rett ved stengtid, for det er da vi vet at bruddene skjer. Så det å ha flinke, trygge folk som vet hva de ser etter, og som har mulighet til å sjekke når det bør sjekkes, det er viktig for å få så både råd og veiledning til de som vil gjøre en ordentlig jobb, og få tatt de andre ut av drift. Og det å tørre å ta ut av drift de som bør ut av drift. Det ser vi også, som jeg sa i sted, alt for mye av. Og her kan jeg si at her svikter politikerne ofte. Fagfolka kommer og sier dette er vår rapport, dette er vår anbefaling. Saken kommer til kommunestyret, og så nei, vi lar den gå. Eller vi gjør det på en måte som gjør at det ikke blir så ubehagelig. Det der frykten, den er et stort problem. For det her tror jeg mange tar feil hensyn. At man er redd for at det skal bli upopulært å stenge en useriøs aktør. Men de aller fleste av oss mener jo at det er viktig. Det er viktig at man ikke selger til mindreårige. Det er viktig at det ikke er salg av narkotika på utestedene. Viktig at ikke fulle folk skal få. Så det er en litt sånn misforstått politisk feighet å ikke tørre å ta de sakene der. Og det samme på skjenketid. Det er det så klar forskning. Så når jeg snakker om det på innpust og utpust, som jeg spørsmålet mener, så er det fordi at vi har så soleklare tall. Det er 16%. Det er 16% mindre vold hvis man reduserer skjenketid med en time. Det er 16% mer vold hvis man øker den med en time. Så du kan jo kalkulere antall voldstilfeller du synes er akseptabelt for å ha den økte skjenketiden. Og her har vi jo også, dette er forskning, dette er fra de 10 største kommunene dette er gjort på, men her er også massivt internasjonal forskning, og så er det jo erfaring. Sånn som Trondheim, som tok ned skjenketiden fra 3 til 2 i 2008, opplevde umiddelbar nedgang i volden, og den effekten varer fortsatt. Og så møter vi argumentet om at ja, hvis man tar skjenketiden, så blir det mye mer bråk i køene ute, fordi at alle skal ut samtidig, og det blir mye mer festing hjemme om man ikke har kontroll. Det er ingen som kan vise til forskningsrapporter som kan bekrefte det. Ikke sett noen som kan si at det har blitt mye mer fester hjemme med mye mer vold hvis man tar ned skjenketiden. Effekten av å ta ned skjenketiden er at det blir mindre vold. Og det bør politikere tørre å ta ansvar for å gjøre. Så vi har noen punkt etter punkt. Den næring settes foran helse, den næring settes foran trygghet, og det settes foran trivsel. Rett og slett. Det handler om inntekter, selvfølgelig. Og det handler om kanskje politikerne i næringslivet er mye bedre til å lobbe. Komme på kontoret, ta en prat, invitere ned, bygge relasjonen, som gjør at man får hjelp når det trengs. Men det vi ser er jo at dette her er jo effekten av det. Av at du får så mange ulike områder fra utelivet lokalt til skjenkebildinger på idrettsarenaen, til frisøren, den økte tilgangen overalt. Det er dårlig for helsa. Vi har en økning i alkoholbruk, som vi ser på sykehusstatistikken. Vi har særlig økning blant kvinner, og særlig blant eldre. Det slår ut på flere måter. Så kvinnekroppen tåler dette her, tåler alkohol dårligere enn menn. Vi er ofte mindre. Det er litt med biologien i kroppen på at man etterhvert tåler det dårligere der og da, men også andre typer helseplager, som for eksempel brystkreft. Det er et stort problem nå med eldre. Hjemmehjelpstjenesten melder om ensomme eldre som sitter og drikker på rommet. Det er at det de møter ser mye fallskader på grunn av fyll hjemme. Vi gjennomfører nå sammen med Skadeforebyggende Forum en undersøkelse. Nå har vi 800 sykepleiere og hjemmehjelpere som har svart på hva de ser, og hva de opplever økning. Nå har jeg ikke resultatet enda, så jeg venter spent på det. Men det vi hører fra mange er at det er to grupper eldre. Det er de som koser seg for mye,
som har god økonomi, god tid, vært ute og reist mye, sett at du kan drikke vin både til lunsj og middag i utlandet. Det kan vi gjøre hjemme også. Og også litt utover. Og så har du de som ikke har det så greit. Og jeg snakket med en lege fra Bærum som sa at jeg har så mange rødvinsmarinerte pasienter. Men jeg vet ikke hva jeg skal si til dem. For jeg kan ikke tilby dem noe annet heller. De sitter der alene i leiligheten sin og drikker. Hva annet kan jeg som fastlege foreslå? Sitte der og være alene uten rødvin? Så det en kjempeutfordring, at den alkoholkulturen, den økningen av drikkingen, den slår også inn på denne type ting. Så det trivselen vår. Det at det stadig blir flere alkoholarenaer, gjør at vi får flere arenaer som ikke er hyggelige for familien. Jeg har ikke lyst til å ta mange av mine i kollen hvis det er sånn at jeg kan regne med at de havner på fylleslagsmål. Jeg hadde en sak i sommer, noen var bekymret for at det skulle komme en pub på den kommunale stranden. Det er greit å kunne være på stranden uten at det skal være drikking der. Så hvis de tar disse arenaene, eller for folk som har et vanskelig forhold til alkohol av ulike grunner, så er det veldig godt å ha noen steder hvor det ikke er et tema. Og så er det trygghet. Og så vi vet det er så klar sammenheng mellom alkohol og vold og skade og uønskede hendelser. Så det er en veldig misforstått populisme når politikere tror at det vi vil ha er mer mulighet til å drikke. Fordi at nordmenn er ganske ansvarlige. Jeg jobber jo med dette her hver dag, som mange av dere gjør. Og jeg opplever aldri at alkoholdebatten er vanskelig. Fordi at de fleste av oss kjenner noen. De fleste av oss kjenner noen som har ordentlige alkoholproblemer. Og de aller fleste av oss har vært borte i ugreie situasjoner hvor folk har drikket for mye. Og de fleste av oss skjønner at det er en grunn til at vi har en streng alkoholpolitikk, og den har bred støtte, det ser på målinger også. Man synes det er greit, det var en som sa det så fint, vi tar en for laget. Selv om jeg godt kan tenke meg å handle øl etter klokka 6 på lørdag, så skjønner jeg at noen trenger den ølgardina, så ok, det er greit for meg. Jeg tar en for laget av hensyn til de som trenger den gardina. Sånn opplever jeg at folk tenker. Men så har vi politikere som tror at det å fjerne gardina er viktig, eller å utvide skjenketiden er viktig, at det er det som skal sikre valgseier neste gang. Og det tror jeg er misforstått. Så den økte tilgangen, den er ikke drevet av noe folkekrav. Den er drevet av næringsinteresser og politikere som kanskje lytter til feil gruppe. Så jeg tenkte å avslutte med den veldig oppbyggelige målingen vi har gjort der. Altså 75% ønsker seg flere alkoholfrie arenaer.